NRK. Egil, låt oss se bort. Ja, hei Egil, det er Bjarte Pauli fra P3 som ringer. Yes! Ja, tilbake fra sommerferie. Shit, yeah. Ok, ja, har du hatt det fint? Vært 2 uker i Barsa, 2 uker i Tøns, så you decide. Tønsberg? Ja, eller Tøns, som vi sier lokalt, en litt råere og mer sexy måte å si Tønsberg på. Tøns. Ja, jeg har også vært i Tønsberg. Tøns! Tøns en gang, faktisk. Nei, applaudio kjøttfjes. Hva synes du? Man kan si at Tøns er den fineste byen i Norge. Jeg vet ikke, jeg synes den er ordentlig, men så inn i Hampefin, liksom, er det nå, liksom. Det er jo brygga, men det er så mange byer som har det, liksom. Det er klart at sommerhalvåret så er det jo greit, men det er jo, ja, det er jo dritfint her, da. Eller jeg vet ikke, liksom. Nei, det er kanskje ikke Norges fineste by, men det er absolutt koselig. Tøns er i hvert fall finere enn Horten, Holmestrand, Oskarstrand, Sandefjord, Stavern, Larvik og det rottehølet du sikkert kommer fra, så fuck you, Bjarte Lino! Ja, ja, nei, det var ikke meningen av såre følelsene, Egil. Jeg visste ikke at du var så knyttet til Tønsberg. Tøns! Tøns! Det er bare det at når noen disse byene du er fra, så blir det akkurat som noen tar en bikkedritt fra bakken og bare smører inn i kjeften og hele trynet på deg. Og det å ha bikkedritt i kjeften og hele trynet, det er bare ikke så veldig god følelse, da. Tenk om jeg skulle bable i vei og snakke dritt om byen du kom fra, tenk på. Ja, nei, jeg skjønner det, altså. Snubass! Hva slags hubabubba-mikke-mus-problem er det jeg kan hjelpe deg med i dag, Kjøstis? Jo, du, jeg skulle prøve å koble mobilen min til dataen med sånn kabel, sånn en... USB? Hva sa du? Universal Serial Bus USB, eller, huskeregel, you suck bitch USB. Ok, ja, for jeg skal prøve å overføre noen bilder, men så kom jeg ikke inn på telefonen liksom, via fra PC-en, liksom. Lola snub. Du er så lame, du. Du er så lame, du er lamere enn onkeren min, og han skriver sms med nesa etter en vanskelig ulykke i sommerlandet i Bør, 97. I denne jobben så kommer det over mye rart, ass. Folk vil hjelpe med installasjon av drivere, nye programmer, diskfragmentering, masse forskjellig software-shit. Men jeg tror søderen meg ikke, i alle de årene jeg har jobbet på datasupport, at jeg har fått spørsmål om det, om overføring av bilder, ass. Det er liksom så elementær, liksom. Det er ikke, altså, det er ikke et fittefjertproblem engang, det er bare... Lol. Ja vel, men da var det jo veldig lurt å ringe datasupport for å få hjelp med data, da. Rone Reika, eller Chill the Shrimp, som brittene sier. Jeg har ett ord til deg, Meet Home, sammensatt av 2. Blå, tann. Jeg har godt kommet på og roper inn i øret ditt, men jeg mistenker at hodet ditt er så fullt av underbuksehumor at det ikke er plass til mer info. Ok, ja, jeg skjønner at jeg skal bruke Bluetooth, greit. Men hvis jeg får problem, da, så ringer jeg bare ned igjen. Mission Impossible, Bjarne. Datasupportgruppa skal på kombinert motivasjonstur og flash-seminar i San Francisco, eller Frisco, som de kaller det, i 9 dager, så vi drar ASAP Sule etter denne samtalen, for å si det på den måten. Ok, ja, god tur, da. Ruffles, takk, ass. Du, hva står USB for igjen? Universal Serial Bus... You suck,